Hei, Torstein. Gratulerer så mye. Det er altså 50 år siden avkriminaliseringa, og det er jo verdt å markere. Og du har jo en lang fartstid i den skeive bevegelsen. Du er veldig glad for å ha deg i partiet og med den erfaringa du har. Kan du fortelle oss litt om starten? Ja, jeg var da litt treg i avtrekket selv, så jeg var i grunnen godt voksen før jeg skjønte at jeg var homofil. Så i 1973 så sto jeg fram og skjønte at jeg var homofil. Det betyr at jeg spilte ingen rolle i kampen mot straffelovens paragraf 213, for den ble opphevet i 1972. Den gjaldt forbud mot seksuelle handlinger mellom menn. Damer kunne jo ikke ha noe seksualitet på egen hånd. Og den avspeilte da i 1972, så avspeilte den opphevelsen resultatet av mer enn 20 års organisert kamp. Det Norske Forbundet av 1948 var den første organisasjonen. Den ble startet i 1950, som en kuriositet. Det var danske forbundet i 1948 som ble startet i 1948. Og til å begynne med, så var altså homofile var helt skjult, ikke sant? Fantes ikke i folks bevissthet. Og smått om senn så begynte noen å få mot til å stå fram. Det er veldig viktig å peke på at det var pionerer som virkelig var modige spilte en veldig, veldig viktig rolle. Det Kim Fri, kreftes som var ja. med. Kim Friele er jo et velkjent navn, som med veldig god grunn har fått masse heder og ære for sin rolle. Men hun kom inn i bildet først og fremst sånn midten, slutten av 60-tallet. Men det var en del før henne også. Jeg vil vel nevne Øyvind Eckhoff, som skrev en bok, den første boken, 1957. Den skrev hun under pseudonym. Arne Heli er et navn, Willy Mikkelsen er et navn. Det var et intervju med Vigdis Bunkholt i Klassekampen 13.4. Vigdis og Solveig Askjem. Og det kan jo folk lese, få en del peiling. Men Kim Friele gjorde en svær innsats når det gjaldt akkurat dette med opphevelsen av paragraf 213, og spilte da helt utvilsomt en sentral rolle. Kontaktet kjente kvinner og menn, bl.a. biskop Per Lønning. Ganske kuriøst i grunnen at han stilte opp i en publikasjon i 1970. Og så ble det opphevet. Og det var selvfølgelig veldig viktig, selv om det ikke var noe særlig. Det var en lite brukt straffelovsparagraf, men den fungerte som et piggtrådgjerde, som en KrF-er sa, som han syntes var veldig flott. At man stakk seg på det hvis man prøvde å nærme seg det, sånn at det skremte folk til å ligge unna slik praksis. Ja, det var jo dramatiske tider og veldig, veldig harde fronter. Men hvorfor liksom akkurat 70-tallet? Hva er det som gjorde, hva som var det bakteppet som gjorde at man da klarte å få gjennomslag for homokampen? Jeg tror det hadde veldig mye å gjøre med grunnlaget i arbeiderbevegelsens kamp, i kvinnebevegelsens kamp. Kritikk og kamp mot et fastlåst kjønnsrollemønster bygd på kvinnediskriminering. Så der lå det et grunnlag som gjorde det lettere å få reist homofiles og lesbiskes krav om nei til diskriminering, at vi må få leve som de menneskene vi er, i forhold mellom mennesker av samme kjønn. Så jeg tror egentlig at den historiske sammenhengen der er ganske viktig. Men hele tiden, det er ikke tvil om at homofiles og lesbiskes egen organiserte kamp har spilt en veldig viktig rolle. Avkriminaliseringa i 1972 var jo en helt klart kjempestor milepæl, og virkelig en av de første store milepælene. Og senere så har vi jo hatt andre milepæler gjennom historien. Diskrimineringsvernet som kom på 80-tallet, partnerskapsloven i 93. Og diagnosen ble jo også fjerna. Vi var jo diagnostisert som psykisk syke frem til, så på verdensbasis frem til 1990. Da forsvant diagnosen derifra. Senere fikk vi jo også en felles ekteskapslov, som også inkluderte rettigheter til både assistert befruktning og adopsjon, som kom i 2000 og
8 eller 9, nå ble jeg plutselig usikker, men ja, cirka da. Og så senere så har jo flere rettigheter for transpersoner kommet på plass, så da kanskje det aller viktigste var jo da retten til å velge sitt eget juridiske kjønn, som kom i 2016, altså retten til å velge sitt eget juridiske kjønn uten å bli tvunget til å bli kastrert eller sterilisert, som altså Norge drev med fram til 2016. Så det her er jo noen av milepælene vi har hatt gjennom historien, og vi skulle jo gjerne gått litt inn på alle de temaene, men det rekker vi jo ikke. Nei. Jeg har lyst til å spørre deg litt, Torstein, om kampen i dag. Hva er de viktigste kampsakene for deg i 2022? Jeg synes at for det første så er det veldig viktig å erkjenne at det er veldig store deler av verdens befolkning som knapt nok har kommet i gang med homofil frigjøring. Og det betyr at internasjonal solidaritet er veldig viktig. Så ser vi også, ikke minst i enkelte europeiske land, at det som er oppnådd så langt blir angrepet. Og det er også veldig viktig. Polen er et eksempel, ikke sant? Så mener jeg at det er viktig å kjempe for transpersoners rettigheter. Begrepet skeiv er en paraplybetegnelse, og dekker på en måte litt over at den inneholder kategorier som er kommet veldig ulike langt. Og jeg har opplevd hva det vil si å være homofil, ikke sant? Og når jeg sto frem som å kjempe for homofil frigjøring, så var det ikke fordi at det var kjempefestlig, men det var fordi at jeg opplevde det som helt nødvendig for meg selv og for andre i samme situasjon. Derfor skjønner jeg mye bedre enn mange andre, tror jeg, hvorfor transpersoners kamp er så viktig og vanskelig i dag. Og de fører ikke sin kamp fordi at det er kjempegøy, men de fører den kampen fordi at de må føre den, rett og slett for å kunne være den de er. Og det skjønner jeg veldig godt, og det mener jeg er viktig å respektere, og det er en svær utfordring i vår tid. Så er det viktig også å skjønne at dit vi har kommet til Norge i dag, det er resultatet av mer enn 70 års organisert kamp. Og det betyr at mennesker som har en annen bakgrunn, kommer fra andre kulturer, har en annen historie, kommer kanskje fra samfunn hvor dette ikke har vært diskutert i det hele tatt. De kommer til Norge, og selvfølgelig er ikke de da fiks ferdig homofrigjorte. Det skulle jo bare mangle. Og det må vi skjønne. Det er noe vi på den ene siden må respektere, at dermed så trenger vi litt tid. På den andre siden så kan ikke det bety at vi godtar undertrykkelse og diskriminering av skeive i slike miljøer. Så det er en stor utfordring å på den ene side støtte skeive i miljøer som ikke har kommet så langt som andre miljøer i Norge. Og det er viktig å bidra til at vi alle sammen hever hele den norske befolkningen opp på det erkjennelsesnivå som vi etter hvert har fått tilkjempet oss når det gjelder homofil frigjøring. For øvrig så er det også viktig å huske på, og at det er jo for eksempel en del norske kristne sekter som er ekstremt tilbakeliggende. Så det er ikke sånn at det er en bare idyll på det feltet heller. Men jeg synes det er viktig å peke på at en del i innvandrermiljøer trenger vår støtte, og transpersoner er en veldig viktig kategori å støtte i dagens Norge. Mm, takk skal du ha. Jeg er helt enig til det siste du tar opp her også, at vår kamp og vår solidaritet med ulike grupper som møter diskriminering henger sammen. Og det kan jo ikke være sånn at en gruppe som diskrimineres av eventuelt en annen gruppe som også opplever diskriminering, at man skal sette de gruppene opp mot hverandre. Det er ikke sånn vi kommer videre. Så jeg er helt enig. Så solidaritet må ligge i bunnen her, og det opplever jeg jo at stadig flere skeive organisasjoner har som hovedsak å jobbe med. Så det er jeg veldig glad for. Og jeg er også veldig glad for at du også trekker opp kampen for rettigheter til transpersoner. Der har Norge en lang vei igjen fortsatt for å få på plass et verdig og desentralisert helsetilbud. Få på plass en tredje juridisk kjønnskategori for de av oss som trenger det, og ikke minst
at staten som nu da bedt om unnskyldning til homofile, lesbiske og bifile for måten de ble behandlet på, og ikke minst de over 100 menneskene som faktisk ble arrestert og siktet for å være homofil, at de har fått en unnskyldning fra staten, det er veldig bra, og nu må det ikke bli 50 år til også de transpersonene som har blitt som måtte kastrere seg for å få riktig juridisk kjønn for sin unnskyldning fra staten. For det har vært grove menneskerettighetsbrudd helt frem til 2016. Men jeg ønsker deg et nydelig 2022, og jeg håper vi ses ved flere anledninger til å både feire seirene som har vært, og ikke minst stå sammen skulder ved skulder i alle de kampene som gjenstår. Takk skal du ha. Samme til deg.